Ja, det er en nydelig dag her med en balse proserpine. Det eneste som er litt dumt at det er siste dagen til Henning her. Nei, det er ikke bare det som er dumt da. Det er jo hetebølge her. Det er hetebølge så tidlig på året. Grr. Hva kan det resultere i? Altså foreløpig så har det ikke blitt så varmt i dag. Det ligger vel rundt et par og 30, og det er greit. Men det er jo varslet at det skal komme opp imot 40. Så 39-40. Det har vi ikke lyst på. Begynner hvis det blir gamle. Ja, hvis det er ikke noe til å si om det. Kommer langtidsvarslet, og så være i Stavanger. Stavanger, the most beautiful city in the world. I Stavanger, der er det fremdeles spor etter regnet som har vært. Det skal det bli mindre av i løpet av korte tider. Asfalten den kommer nok kanskje til å tørke opp. Skjønt, det er ikke sikkert det blir så mye sol. Men regn skal det i hvert fall ikke bli. Og så se her, i morgen blir det mer sol. Så det er jo bra, men det er ikke akkurat den sommeren som Stavanger har fortjent som har kommet riktig igjen nå. Nei, ha en riktig god tirsdag. Drøm videre om en flott sommer. Altså nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap. Og det er hetenskap. Hetenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heten skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heten skal folk ut, du ikke lov vekk mot deg! Sitting in his nowhere land, making all his nowhere plans for nobody. Nei, det er ikke noe mer gale med bilen enn det jeg fortalte om i videobloggen. Så den er jo i orden for så vidt nå da. Og Sigurd han mener at den bare skal stramme den veien bittelitt, så vil den være enda bedre. Men vi måtte jo tilbake for å få ta EU-kontroll på den blå bilen vår. Ja, altså i morgen så må vi jo til Sevilla da, for Henning skal jo tilbake til Norge. Til regnværet. Ja, det er ikke akkurat det her. Jo, du har rett i at det er hetebølge. Hva er det? Det var tidlig, synes jeg. Nei, Sigurd, her står vi uten motorkraft. Bilen fusket et par ganger, men så sluttet den å fuske.
Så plutselig så vil den bare fuske. Så stopper den helt. Så nå der er massevis av strøm og sånt. Ingenting er gale med det, men det verker ikke. Så det er en eneste gnist. Så nå står vi her og venter på assistanse. Kjedelige greier, rett og slett. Nesten farlig å dra på tur uten at du er med. Ja, her er news update. Du ser der så Henning går der. Det var der vi endte opp. Kunne ikke klart å flytte bilen mer. Men nå har vi kommet inn på vår stamparsell. Sånn passe nær toalettanleggen og sånt. Med disse gode treene og alt sammen. Så det verkte det. Helt utrolig. Så nå er spørsmålet. Hva gjør vi neste? Kjører vi tilbake igjen til Merida om et par dager? Eller tør vi kjøre til Placencia? Jeg vet ikke. Men nå er i hvert fall kløtsjen operativ. Takk for hjelpen. Ja, hola amigos. Her kommer det et lite reisebrev ifra Guadalupe. Rare greien er det ikke, for det har skjedd så mye. Så det har ikke blitt at vi har filmet noe. Det startet jo hele da med at rett før Obando, noen kilometer før Obando, det bare stoppte bilen midt på veien når vi kom ikke oss av flekken. Så jeg måtte tilkalle Falken. På veien fra Obando til Guadalupe merkte at det var noe rart med kløtsjen. Når vi skulle svinge inn på campingplassen i Guadalupe, så var det omtrent umulig å få lagt giren i annen. Og når jeg da var kommet inn på campingplassen, så fikk jeg lagt den i revers og rygge, og kom ikke lenger. Det ble stående der. Riktig nok på en plass hvor vi kunne være da. Det var jo inne på en parsell, så vi kunne være der til neste dag. Selv om det ikke var vår favorittparsell. Men med hjelp av litt sånn, skal vi si, telemekanikk. Jeg har jo en veldig, veldig flink mekaniker jeg kjenner i Norge. Så sendte jeg litt tekster, og jeg sendte bilder og sånt. Så ser det ut som at det er i orden nå, da. Vi hadde jo tenkt oss til Placencia, men det tør vi ikke. Så vi tar og kjører tilbake til Merida i morgen. Så får vi sjekke opp på verksted, for jeg vet ikke jeg akkurat om mine kunnskaper som mekaniker er til å stole på. Og vi er jo nesten 13 mil vekke allerede, da, så vi har ikke lyst til å øke avstanden. Sånn, hvis vi trenger tauing, så er det jo greit å være nærmest mulig Merida. Det skjer et eller annet her. De holder på å stenge veien her i Guadalupe. Det skal tydeligvis være et eller annet i sentrum. Det er sikkert mye støy her, for det pleier jo ikke å være sånn trafikk her som det er nå. Sitter rett ut forbi stambaren vår her i Guadalupe. Kan jo se hvordan det ser ned over gata her da. Hvis jeg bøyer meg litt til sides, så går det an å se det. Og så er det jo de har sperret av, og så, ja, det ligger klosteret bakom der da. Det som jo har skjedd her, er ikke så mye, men har hatt det kjekt for så vidt da. Første natten, da sov jeg omtrent ikke på grunn av at de lurte på hva verden vi skulle gjøre med bilen. Vet dere, så kommer seg fra Guadalupe til Merida uten egen bil. Det er ikke lett. Jeg har googlet det. Da går en... Du kan ta en taxi til Cáceres. Nå på tilbud til 110 euro. Og så kan du jo ta bussen fra Cáceres til Merida. Men de korresponderer ikke, så du må ha en overnatting i Cáceres. Så nei, det er ikke det letteste i verden. Nei, faktisk det eneste vi filmet, det var i går. Vi gikk litt rundt der og kikket på utsikten, og så var det en...
bil, du vet sånn som du hadde før i tiden i Norge, sånn høytalerbiler hadde vi på valgdagen, sånn stem høyre, stem venstre, men i hvert fall ikke stem ikke venstre heller forresten, og i hvert fall ikke stem Arbeiderpartiet, kjørte de rundt og sa på høytalerbilene. Ja, de ville vel gjerne at du skulle stemme Arbeiderpartiet da, men jeg mener etter det du har sett at Åse Kleveland har gjort mot kulturlivet i Norge, så er det rett og slett faraderi å stemme Arbeiderpartiet. Altså, hvis du har lyst til å svike hele kulturlivet i Norge, så stemmer Arbeiderpartiet. Altså, jeg gidder ikke snakke om Åse Kleveland, og jeg blir bare hissig av det. I Spania er jo ikke sånne radiobiler med høytalere på taket, da. Det er ikke ulovlig. Her har de lov å kjøre rundt med det hele året. Og i går var det en litt spesielle. Hør hva de snakker om her. Hør hva de driver med reklame med høytalerbil. Den synes jeg var rett og slett snodige. Med disse bildene så lar jeg dere få lov å være i fred. Jeg skal ikke si et ord etterpå. Her er bildene fra i går. Dona Sangre, hoy día 9 de junio, en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar. Te necesitamos. Necesitamos tu sangre, aquí y ahora. Dona Sangre, hoy día 9 de junio, en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar. Te necesitamos.
Y ahora, dona sangre hoy día 9 de junio en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar, te necesitamos. Necesitamos tu sangre aquí y ahora. Dona sangre hoy día 9 de junio en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar, te necesitamos. Dona sangre hoy día 9 de junio en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar, te necesitamos. Necesitamos tu sangre aquí y ahora. Dona sangre hoy día 9 de junio en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Aquí de donar te necesitamos. Necesitamos tu sangre aquí y ahora. Dona sangre hoy día 9 de junio en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar, te necesitamos. Necesitamos tu sangre aquí y ahora. Dona sangre hoy día 9 de junio en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar, te necesitamos. Litt spesielt, hva? Meld deg på helsesenteret. Vi trenger blodgivere i Guadalupe nå. Helt utrolig hva de kan bruke sånne høytalerbiler til. Ha en riktig, riktig god lørdag. Det var en utrolig aktivitet å være her i dag. Så selv om egentlig jeg har avsluttet hele billedbrevet mitt, så må jeg ta med dette her. Se. Vanligvis er det ofte en god del sånne pilgrimsturister her som skal opp og kysse jomfruen oppe i klosteret der, men jeg tror ikke noen av disse har tenkt å kysse jomfruen. Vi får se hva det fører til. Så her de får til og med ta syklerne inn her, det er jo ikke dårlig. Nei, Guadalupe er en by som gjør det meste for folk det, så det forundrer meg ikke at de kan ta de inn her. De har vel et bakrom her inne på, det er jo stambaren vår dette, men det er jo også et pensjonat her, og de har sikkert en party jo, så de kan stille syklerne på. Veldig mye motorsykler også å se i dag, hele høy. Sikkert 50 stykker. Jeg lurer på hva som skjer i dag. Hvis det skjer noe særlig i dag, så får dere se det i morgen. For det verste, nå må jeg bare begynne å laste opp denne videoen her. Jeg skal jo bruke nettverket til baren jeg sitter på her nå. Så ha en fortsatt riktig, riktig god lørdag.
Og jeg håper på en ren utgang. Der fikk jeg en ren utgang. Et korrekt klipp, med andre ord. God lørdag.